Så da vet du, da er vi på. Ok, folkens, jeg har en liten annonsering, eller jeg har flere. Men jeg tenkte jeg bare skulle ta og lage en rask video og fortelle om disse. For hvis dere ser på denne videoen her, 26. Jeg tror det er 26. Skal jeg bare dobbeltsjekke. 26. august. Fredag 26. august. Altså i dag. Så har jeg et meetup i morgen på Vinterbro kjøpsenter. Rett utenfor Tusenfryd. Klokken 1 i morgen, lørdag 27. august. Klokken 1 på Vinterbro kjøpsenter. Så kom gjerne dit hvis du bor i nærheten, hvis du bor i Oslo-området, hvis du bor i Akershus-området. Så kom gjerne dit, for det skal bli utrolig moro. Og vi kommer også til å ha en stand der, hvor du har muligheten til å kjøpe Newberg T-skjorter, blant annet. Og bøker, og kanskje også skolepakker. Men dere vet kanskje ikke helt hva skolepakker er. Så jeg tenkte jeg skulle ta og løpe og hente det, så kan jeg ta og vise dere hva de nye skolepakkene er, som nettopp har kommet ut i nettbutikken min, eller vår nettbutikk, som du kan finne i beskrivelsen rett under her sånn. Det er den første linken, og det er www.komplett.no/newberg. Gi meg 2 sekunder, så skal jeg ta og hente skolepakkene, ja. Se her, vet du. Nå begynner det å ligne på saker. Når man kommer med en pose fra Komplett, da vet man at det er godsaker. Og det her er virkelig godsaker, skal vi se her. Så, hvis du bestiller en skolepakke på Komplett.no, så ser de sånn ut. Da kommer de sånn i posten, inn i plastposen. Men jeg har åpnet noen allerede, jeg har ikke lyst til å åpne opp den. Men den ligger så pent pakka i, men jeg har en som har åpnet opp her. Det er sånn her de ser ut. Det er rett og slett en gymbag. Ganske amazing, som har logoen på hver side. Og oppi her så følger det blant annet med en drikkeflaske. Skal vi se. Det følger også med en matboks. Og den kan vi ta og åpne opp, siden den er fortsatt i plasten. Så den kan vi ta og åpne helt opp. Så skal jeg ta og vise dere hva som er så fantastisk med den matboksen her. Bråker det litt på grunn av plasten. Men ok, så den ser sånn ut. Veldig enkelt, veldig greit. Her har du noe... Jeg klarer ikke å få det. Jo, der. En gaffel og en skje. Til diverse greier hvis du skulle trenge det. Tar av lokket. Kan vi se om jeg klarer det. Der. Og så har du den her. Det ser jo veldig liten ut, sant? Til å ha all maten sin. Men... Ta-da! Det er verdens beste matboks. Og den kan du også da ta og gjøre mindre igjen. På den måten der. Så den liker flatt den. Og så blir den stor. Så her har du plass til utrolig mye greier. Så det er en genial matboks. Det er derfor vi valgte det designet her. Rett og slett fordi vi synes designet på den matboksen her var så genial. Men det er flere ting i gymsekken også. Eller skolepakken. Åh, det er ikke en ordentlig skolepakke hvis du ikke følger med et pennal. Så her har vi ekte Newberg pennal. Fantastisk. Kult. Og så følger du med en liten ting ekstra her, og det er en pen. En Newberg pen, så det er ganske kult, med logoen liksom på der. Skal vi ta og åpne opp den også, så dere får sette ordentlig på den. Skal vi se. Her har vi åpningen. Der. Og sånn. Fantastisk. Jeg ser det ikke er helt i fokus. Jeg tror det blir litt vanskelig å få i fokus. Hvis jeg vil sette ansiktet mitt nærmere. Der. Der er det i fokus. Så sånn ser den ut. Fantastisk. Så folkens, dette her er nå tilgjengelig på nettbutikken min. Komplett.no/newberg, som jeg allerede har nevnt. Så da kan dere ta og sjekke ut det. Og så ta og mase og si at dere har lyst til å kjøpe det. Og det er jo også fortsatt tilgjengelig t-skjorter og hettejakker hvis dere er giret på det. Men folkens, vi ses i morgen. Disse produktene kan dere få kjøpe på stand i morgen på Vinterbro kjøpsenter. Nok en gang, klokken 1, 27. august. Jeg håper på å se dere der, folkens, så tusen, tusen takk for at dere tok disse få minuttene til å høre litt på pratingen min. Så ses vi, og jeg ønsker dere en fantastisk god helg. Hvis jeg ikke ser dere i morgen, så får dere nyte dagen. Det er fredag i dag, så jeg skal spise tacoen min, for å si det sånn.